Til studio direkte også I kveld her ifra Østerbo ute I Halden og Fredrik vi var jo her I går også. Ja, vilken kveld det var I går. Det var en underbar kveld med fantastisk musik där du verkligen ser glädjen som Jesus har sått in I människors hjärtan. Absolut. Och för de som inte så på igår så är det alltså samsändning mellan Vision Norge och Vision Sverige eller Vision Sverige ja. Och deras program som heter Sverige direkt live. Live heter det. Förlåt. Riktigt. Och det blir så härligt att ha med bägge publikum idag. Det ska hända mycket idag också. Ja. Och jag vill bara uppmana er som bor på västkusten eller I närheten av Halden, precis över Svinesund och gränsen där. Häng på, bli med. Det ska vara en vecka med massa fantastiska möten. Sebastian Staxet kommer. Det kommer många bra förkunnare genom hela veckan. Och mycket sång, mycket underbar sång, David. Absolut. Och musik är ju något av det som kännetecknar evangeliecentret, det vet er alla samman. Och ikväll är det också Jostein Kirkenes med centermusiken sån som det var igår. Och vi gläder oss till det och jag hör han börjar att ladda upp I mikrofon bak mig här nu. Men nu vill vi bara invitera till möte. Följ med ikväll. Ja, men vi måste ju inte glömma vem är det som ska predika, David? Det stämmer och det är Hanne Sørmo, bibelskolerektorn. Wow. Till evangeliecentret. Och hon har säkert väldigt mycket att berätta om efteråt också, David. Absolut. Vi får ta en prat senare. Yes. Nu börjar musiken. Varsågod, Jostein Kirkenes. Njut kvällen. Let's go.
Sangtes som heter att Gud är god. Gud är god. Hela tiden. Det är ju fantastiskt. Det är nästan för gott att vara sant. Men det är sant. Han är god hela tiden. Gud är god hela tiden. Vi får en på storskärm här sån. Okej. Okay. Är du med på den? Gud är god. Okay, yeah, let go. Hela tiden, han la in min mun.
Det är sommar, det är sol, det är fest. Det är fällskap med brödre och sösken. Det är landstävne på Österbo 2019. Du är hjärtligt välkommen till dig som sitter här i salen och till er som också följer med på TV. Du är välkommen till Österbo. Sitter du hemma och tänker att här skulle jag gärna varit, då har du möjligheten till det. Hvis du ser på TV och känner att jag vill gärna delta i detta fällskapet, så hiv dig i bilen fram till söndagen, så vill vi ha möter, det är stävne. Vi har plats på campingplatsen och ta med tält. Gott du med humör eller kom på dagsbesök och var sammen med oss här på Österbo. Har du barn så är det barnetält. Har du ungdomar så är det ungdomsmöter. Och vi har både esel och löve här. Jag satt på en stubbe ute i skogen och läste Bibeln till morgondag, och då hörde jag och jag tänkte, är det verkligen ulv? Är det ulv? Alltså, naturupplevelsen blev inte något särskilt mindre när jag fann ut att det var en ku som stod och rautade ner i kratte. För en bygutt som är vant till väggdyr och råttor som husdyr, så kan en ku göra ganska stort intryck. Du är välkommen till Österbo. Ska vi resa oss upp där och så lägger vi detta möte i Herrens händer. Vi har fått in många bönesedlar. Var och en blir läst, var och en blir bett över. Har du ett bönebegär, så räck gärna upp din hand, så ser Jesus ditt hjärta. Herre, vi tackar dig för denna kvällen. Tack Herre för var enaste upprakte hand. Tack Herre för var enaste bönesedel. Tack Herre, du ser nöd, du ser utfordringar, du ser vanskligheter, du ser byrder. Jesus, hör vår bön. Tack Herre, för detta är kvällen. Tack Herre för frihet. Tack Herre för legedom. Tack Jesus för att du restaurerar Herre sinne och brutna länkar och relationer. Tack Jesus, för du hörer vår bön. Herre, vi lägger detta möte i dina händer i full förvissning om att du hörer vår bön i Jesu namn. Amen. Amen. Varsågod och sitt. Något av det starkaste som jag upplever med evangeliecentret, det är det mirakel det är när Jesus sätter människa fri. Var en stuke så upplever vi att en människa tar emot Jesus, blir löst och går från döden till livet. Och det är många av dem. Vi är många. Ett av dem kom in på evangeliecentret i 2001. Och jag kan betro dere, för jag har snackat med en av miljöarbetarna på avdelningen, att hon var en ganska rebellsk beboer. Och det var lite trubbel faktiskt. Men efter ett möte med Jesus så blev hon en höjt skatta forkynner och bibellärare. Från 2010 har hon varit bibelskolerektor på Evangeliecentrets bibelskola. Vi ger Hanne Sørmo Holstein en ordentlig applaus. Det är en stor glädje att ha Harald och Hanne samman med oss. Och vi gläder oss till att höra vad Herren har lagt på ditt hjärta. I Jesu namn. Vi får en liten bekäntgörelse från Hermon Forlag. Varsågod. Ja, halleluja för Jesus då, dere. Nu är vi här igen.
Det er 18. året Hermon Forlag har gleden av å stille opp med stevnebutikk ute i teltet. Og det er en svett jobb, det er en varm jobb og det er en fuktig jobb, men for en glede å møte dere som elsker bøker og bruker bøker både til å vokse i eget liv og for å vitne om Jesus til deres omgivelser. Denne uken har vi et supertilbud på bibler. Så trenger du en ny bibel, eller gjerne vil ha en å gi bort, så bør du benytte anledningen denne uka. Og så har vi to helt spesielle bøker som befaler deg. Den ene er David Østbys nylanserte bok som kom nå bare for en måned siden, «Gi meg en tro som tåler livet». For mange av oss har møtt ting i livet hvor troen godt kunne rakne, hvor det har vært storm og det har vært vanskelig, men så har Jesus holdt sin hånd over oss og holdt oss oppe og bevart oss i troen. Det er en bok du vil ha glede å lese selv, og det er en bok du kan gi til og med til mennesker som ikke kjenner Jesus. Herved sterkt anbefalt, og så et stykke kirkehistorie. Lise Wenche Carlsen har for første gang skrevet sin egen historie. Og på fredag så skulle kona mi egentlig ha luka i hagen, for nå har vi vært ute på stevner i flere uker, og det er som i ugress. Men så begynte hun å lese denne til frokost. Og tror du hun ga seg til lunsj? Neida. Tror du hun ga seg til middag? Det var så vidt vi fikk grøt, skal jeg si det. Langt ut på kvelden ble ikke noe ekteskapelig hygge engang, før hun hadde lest ferdig Lises bok «Håpet er i Guds løfter». Den er vanskelig å legge fra seg. Og det er virkelig et stykke kirkehistorie om hva Gud kan gjøre gjennom to helt enkle, vanlige mennesker. Den er du nødt til å ha med deg om ikke du kjøper noe annet i år. Og kjøp gjerne to for en bedre gavebok. Det tror jeg ikke du finner. Velkommen i Stevnebutikken, før og etter alle møter. Takk. Vi synger en sang. 46. Gjennom alt så har jeg lært å tro på Gud. Og jeg tror det er en erfaring som mange, mange har gjort her inne. At gjennom alt, oppganger, nedganger, og så videre og så videre. Men gjennom alle ting så holder det. Det holder. Gjennom alt, synger.
hade mött problemer. Jag icke hade sett hvordan Gud mig ledde. Och icke skönts att tro på Gud. Men han var halleluja genom allt. Genom allt är det. Genom allt har jag lärt att tro på Jesus. Har jag lärt att tro genom allt. Och genom allt. Genom allt har jag lärt mig att stole på. En sang i sammen som heter Kjære Gud, hør min bønn. Og jeg har bedt Helge Kristiansen å synge versa, og så er vi alle sammen med på koret. Jeg var bundet i sorg og knust i min sjel. Jeg vandret fortvilet, jeg fant ingen fred. Jeg druknet mine sorger, jeg klarte ikke mer. Yeah.
Vi skal også I kveld få høre to sterke historier. Charlotte, vil du komme fram hit og så deler du din historie med oss? Hallo, hallo. Gud velsign dere alle sammen. Tenk at jeg kan stå her og ha det så bra som jeg har det. Og det takket være fordi at jeg fyllekjørte for 2,5 år siden. Og så havna jeg på senteret. Vet du, det det beste som har skjedd. Halleluja! Og jeg fikk lov, vet du, til å bli barn igjen, for det har jeg ikke tørt å være. For jeg fant ut det den eneste veien, sånn at jeg kan bli kjent med han. Og han blir kjent med meg, og han kan vise meg veien, altså. Jeg vil bare lese litt grann. Ifra Matteus evangelium 18:3. Sannelig sier jeg dere, hvis dere ikke omvender dere og blir som småbarn, skal dere slett ikke komme inn I himmelens rike. Altså, det ordet, det tok jeg til meg, altså. Og kjære Gud, vet du, jeg kjenner meg ikke selv igjen. For før så var jeg stille. Jeg har vært på senter før, men da sa jeg ingenting. Jeg gjorde det jeg skulle og holdt kjeft. Men nå har jeg tørt å vise Gud og mennesker hvem jeg og dø, unnskyld, men jeg holdt på å si noe annet, men takk Jesus, skal jeg si. Fordi at jeg kan gå på hans vei, sånn som jeg Han vil vise meg veien videre. Og de 2 årene på Bibelskolen, bare helt fantastisk. Og vi alle heldige som har fått lov til å komme inn på senter. For der Gud, for det sa han til meg når jeg kom inn nå siste gangen. Jeg på senter, og det gjorde at jeg bøyde mine knær for han. Takk! Hjertelig takk, Charlotte Sølvi. Da deler du din historie med oss. Vær så god. Hei, Guds fred. Når jeg leser et vers, så I hvert fall det til meg, og det til alle dere også. Og det står I Jesaja 41:10. Jeg fikk det nå I stad. Det var ikke det jeg hadde tenkt å lese, men ok, jeg må være lydig. Der står det, frykt ikke, Sølvi, jeg må bare si det, for jeg med deg. Se deg ikke råvild omkring, for jeg din Gud. Jeg styrker deg, jeg hjelper deg, jeg holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Livet mitt har ikke alltid vært sånn at jeg har søkt Gud. Det har jeg gjort I 7 år. Det har vært de beste årene I mitt liv. Det har vært ting der jeg må virkelig søke Gud, men han har vært med hele veien. Livet før jeg tok imot Jesus var veldig... jeg søkte I alt annet uten å søke Jesus. Jeg søkte I det ukulte. Tenkte at der kan jeg finne svar og finne lykke. Jeg var 24 år, kom til legen, jeg hadde masse hovedverk og fikk smertestillende. Jeg har levt på det til jeg tok imot Jesus. Og et par år til før Gud satte meg fri fra masse smertestillende, han helbredet meg. Jeg var sengeliggende når jeg tok imot Jesus for 7 år siden. Livet mitt var så mørkt at jeg orket ikke leve. Så jeg, I stedet for å ta mitt liv, så har han gitt meg et helt nytt liv. Og jeg hadde som sagt prøvd det meste, og når venninnen min sa det, kan du ikke prøve Jesus, så sa jeg jo, livet kan ikke bli verre. Og det har ikke vært det verre, det har vært det fantastisk bra. Jeg kan med frimodighet si det at Herren, men hørte, jeg mangler ingenting. Før jeg tok imot Jesus, så manglet jeg alt. Jeg hadde ikke glede, jeg hadde ikke fred, jeg hadde ikke kjærlighet, jeg hadde ingenting. Jeg eksisterte bare, jeg levde ikke nå. Har jeg både glede og fred og kjærlighet. Gud svarer bønn også, det vil jeg også fortelle litt om. Jeg hadde ikke hørt noe om senteret før jeg ble frelst. I så tilfelle så var det lagt I... det var liksom ikke Jesus jeg ville høre om jeg ikke var frelst. Så jeg... venninna mi sa at jeg måtte ta imot Jesus. Hun tok meg med på et møte på Bryne. Og der var evangeliesenteret. Og... det var jo litt av en opplevelse, og når jeg kom ut I bilen, så sa jeg til venninnen min, nå må vi be, for jeg vil der som de Jeg vil ha den gleden, og den kjærligheten, og det som de hadde, for de hadde noe som jeg hadde lengtet etter hele livet. Så vi ba I bilen at Gud sendte meg der som de Jeg visste jo ikke hvordan jeg skulle få det til, for jeg har prøvd mye, men ikke akkurat rusen, men
Gud svarte bønn. Han sendte meg inn til Sandnes på kontaktkaféen. Den hadde jeg heller ikke hørt om. Der var jo evangeliesenter og hadde kafé. Men mange personer sa, Sølvi, ta kontakt med Merete. Jeg gjorde det og fikk jobbe der i 2 år. Så hadde jeg en lengsel til å gå på bibelskole. Og så kjente jeg det at jeg ville jo gå på evangeliesenter sin bibelskole. Men jeg visste jo ikke heller om jeg fikk lov til det. For jeg visste ikke om det var bare for rusmisbrukere. Men jeg sendte en søknad, og heldigvis så fikk jeg lov til å gå. Og det har vært de beste 2 år i mitt liv. Det har vært veldig tøft, men det har vært de beste årene i mitt liv. Jeg har fått lov å vokse i kjennskap til å kjenne Gud, bli trygge på meg selv og bli satt i frihet. Og Gud viste meg det før jeg reiste på skolen også. Jeg vet ikke om jeg rett husker det, men jeg sa det, send meg til barna, for der blir jeg satt fri fra mine ting og mine lenker og bånd, for jeg hadde mange ting som jeg var bunden i når jeg kom på skolen. Men vi har fått jobbe gjennom med ting, og Gud har virkelig satt meg fri, og jeg har fått nå lov å gå med Hanne da i 2 år på bibelskolen, og som sagt, det har vært de beste årene av mitt liv etter jeg ble frelst og tok imot Jesus. Amen. Hjertelig takk til Charlotte og Sølvi. Det er alltid så sterkt å høre hva Jesus gjør i menneskers liv. Vi har en veldig høyt skattet musiker iblant oss, Roger Hemnes. Han har gitt ut noen CD-er som det går an å få kjøpt der nede. Men jeg vil nå at du skal lytte til musikk som er inspirert av Jesus. La oss få høre Roger Hemnes. Vær så god. Yes. Du, så kjekt å få lov til å besøke Østerbo. Det første gang jeg her. Forhåpentligvis ikke den siste. Jeg heter Roger Hemnes. Jeg fra Karmøy. Og ja, det mange karmøybuer her. Jeg truffet flere av dere, og det utrolig kjekt å treffe kjent folk fra himtraktene. Jeg kan si bare kort, jeg skal synge 2 sanger i dag. Som det nevnt, jeg har gitt ut 2 CD-er, og de har fått kjøpt nede i standen min der nede, etter møtet nå. 2 av de sangene her som på platene mine da. Den første sangen heter «Jeg har hørt om en stad». Og «Jeg har hørt om en stad», det er jo himmelen. Det er evigheten. Evigheten hvor det er hverken sorg eller tårer, hvor alt er fullkomment, ikke sant? Det er litt av en tro vi har, og det er en fantastisk tro, det å få lov å tro på dette her. Så jeg har hørt om en stad da først. Jag har hört om en stad ovan molnen, ovan jordiska din höjda länder. Jag har hört om de solljusa stränder, och en gång, tänk en gång är jag där. Halleluja, jag högt måste sjunga. Halleluja, jag går till den staden. Om en stegen blir trötta och tunga, bär det uppåt och hemåt ändå. Jag har hört om ett land utan tårar, utan sorg, utan nöd, utan strider, och där ingen av sjukdom mer lider. Och en gång,
Tenk en gang jeg der. Halleluja, der fredas vi alle. Halleluja, vår tvivel forsvunnet. Aldri mer skal jeg stapla og falla. Jeg framme, jeg hemma hos Gud. Jag skall snart vara där. Fantastisk. Kan anbefale CD-en altså. Jeg har den hjemme I bilen. Den å anbefale. Han skal synge mer etter hvert. Jeg tenkte på noe vers, høre vitnesbyrd, så tenkte jeg på noe vers som står I Lukas 15. Jeg skal lese det I full fart her. Om noen av dere har 100 sauer og mister en av dem, ville da han ikke forlate de 99 I ødemarken og gå av sted og lete etter den som kommet bort til han finner den. Og når han har funnet den, legger han den på skuldrene sine og gleder seg. Når han kommet hjem, ber han sammen alle venner og naboer og sier, «Gled dere med meg, for jeg har funnet igjen sauen som jeg hadde mistet. Jeg sier dere, slik skal det være større glede I himlen over en synder som omvender seg, enn over 99 rettferdige som ikke trenger omvendelse.» Det jo evangeliesenteret. Gå etter den ene som har gått seg bort. Det mange ganger jeg kjenner på nøden som Jesus har for den ene. Så det noen ganger det går noen runder, og så må de ut I verden, men så kommer de inn igjen. Fordi det noen som banker på hjertet til den ene. Det noen som på jakt etter den ene som har gått seg bort. Jeg sto I en samling her og tenkte og ba, og så kjente jeg hvordan Guds hjerte slo. For guttene og jentene som var der ute. Og jeg kjente på det ansvaret som ble lagt på mitt hjerte og på oss som Guds forsamling for den ene gutten og den ene jenta. Jeg ser for meg Jesus går ut og leter I leiligheter, på streder, plasser der ingen vil gå egentlig. Der går Jesus og roper etter den ene gutten og etter den ene jenta. En av de som ble funnet, har vi
lagd en liten kort film om. Så hvis dere følger med på skjermen nå, så skal dere slippe å se meg for et øyeblikk. Det kom til et punkt I livet der jeg var veldig deprimert og hadde til slutt ikke lyst til å leve noe mer. Jeg kommer fra en god familie. Da jeg var 22 år gammel startet jeg med ecstasy, og det eskalerte bare, og det endte opp med amfetamin og piller og hasj og alt var rus. Og jeg ruset meg I 16 år. Og veldig oppgitt over situasjonen min. Hadde ikke noe sted å bo. Og hadde vært sulten I flere dager. En natt så sov jeg ute og hadde slått hodet mitt I fjellet og holdt på å drukne I Glomma. Våkna opp dagen etterpå, våt og blodig og fæl og ruset. Og hadde ikke noe sted å reise til. Så da tok jeg toget til Oslo og... Der satt jeg på en benk, veldig oppgitt over det livet mitt, og hadde ikke lyst til å leve noe mer. Men da kom det en mann bort til meg og spurte om ikke jeg hadde lyst til å være med inn I teltet som evangeliesenteret hadde på plata da, for å få litt vafler og litt brus. Og det takket jeg ja til, og når jeg kom inn der så var det glade mennesker og folk som ville meg bra. Og akkurat når det var i mitt livs krise og på det verste, Da fikk jeg den hjelpen jeg trengte. Jeg fikk lov å komme inn på evangeliesenteret samme kveld. Og der fikk jeg den hjelpen jeg trengte og fikk oppleve Jesus Kristus som har satt meg I frihet. Og jeg fikk oppleve en glede igjen I livet mitt og en fred som overgår all forstand. Og jeg var trofast I det små og Herren har satt meg over I det større. Og nå jeg bestyreravløser på Brubakken evangeliesenter. Østerbo videregående skole ble startet I 1988 og grunnlagt for å gi tidligere rusmisbrukere en enklere vei tilbake til arbeidslivet. Det var sånn at man så behov for utdannelse og det var to personer som fikk en visjon om å starte da en videregående skole med yrkesfag for dem som var inne til rehabilitering på evangeliesenteret. Jeg heter Daniel. Jeg går på Østerbo videregående skole og går på VG2 byggfag. Dette her jo en spesialskole, og man merker det gjerne på lærerne at de har det som motivasjon da, å hjelpe mennesker som har utfordringer I livet. Hos oss så har vi jo et veldig stort spekter av elever. Vi har alltid fra noen år 20 år og helt opp til I 50 år. Men det som felles for de fleste at de har prøvd seg videregående tidligere uten å lykkes. Og vi ser jo det at med små klasser og med passe med tilrettelegging så klarer de fleste å fullføre på en god måte her hos oss. Jeg har brukt på en måte skolen som et ettervern da jeg bodde ute. Så har jeg hatt et sted å komme til. Jeg har fått mulighet til å få en utdannelse. Og jeg har fått et samhold på skolen her som helt unikt. Og det noe jeg verdsetter veldig. Helse- og oppvekstfag, da. Det grunnkurs, det går ut på å forberede elevene til å spesialisere seg da, innenfor, for eksempel her på skolen, så det helsefagarbeider. Så det går ut på å legge grunnlag I forhold til det her med helsefremmende arbeid, kommunikasjon, og yrkesutøvelse, profesjonalitet. Skolen blir jo for å få meg en utdannelse og få en god jobb. Så jeg kan ha noe å bidra med til min egen familie I fremtiden. Vi gjør så godt vi kan og prøver å se elevene på den best mulige måte. Noen trenger jo litt mer oppfølging enn andre.
Så jeg tror vi gode på å se elevene og på det de trenger. Jeg tror jo at det mangfoldet vi har med ansatte det som noe av styrken vår. Vi har livserfaring, vi har høy faglig dyktighet, som vi da klarer å få til å smelte sammen, og det gjør oss jo sterke i det å møte eleven med det som utfordringen til eleven. For noen elever sliter med kanskje det å gå på skole fordi de har dårlig erfaring fra før, og det jo da flere ansatte her som kan kjenne seg igjen i. Så det med å ha erfaring og selvopplevd erfaring, det tror jeg viktig for elevene våre og for hele skolen. Jeg har ikke fått så gode karakterer før. Så jeg ligger veldig høyt i karakterer etter jeg begynte, mer enn det jeg har fått før. Ja, det kjempespennende, fordi elevene har gjerne en erfaring bak seg der de kanskje ikke har så mye tro på seg som elever. Og når de får lov til å være her en stund, så opplever de å prestere på et mye høyere nivå enn de noen gang trodde, og de overrasker seg selv og opplever mestring, og det et godt fellesskap i klassene. Jeg får det til. Jeg veldig overrasket, fordi jeg har aldri hatt noen særlig gode karakterer, men etter jeg kom hit, så går det bare bedre og bedre. Her må du ha et dokumentert behov for tilrettelegging i undervisning. Og det kan være NAV, det kan være psykolog, det kan være lege, det kan være behandlingssted som henviser deg hit til skolen vår. Jeg synes jeg får den hjelpen jeg trenger. I naturskjønne omgivelser, cirka 2 mil fra Halden sentrum, der finner vi Østerbo Evangeliesenter. Dette vårt største senter med cirka 70 plasser fordelt på jenter, gutter og ektepar. Vi starter og avslutter dagen med lovsang og Guds ord. Vår filosofi at alle kan gjøre noe, derfor så har alle en eller annen form for arbeidstrening. Vi har en gård med hester, esler, lamar, som skal stelles og fôres. Noen maler, og noen slår plener. Alle må jo ha mat, så noen av oss jobber på kjøkkenet der det serveres frokost, middag og kveldsmat. Og her på Østerbo så har vi stiftelsen Østerbo videregående skole, der mottoet et fornyet sinn og et forvandlet liv. Selve hjertet her på Østerbo, det vår kjære kirke. Her det møter hver torsdag og møtekampanje en helg i måneden. Og hvert år, i uke 30, så har vi gleden av å invitere hele Kristen-Norge til landstevnet i Østerbohallen. Så takker jeg at du vår forsørger, Herre. Du har også omsorg for de som i salen, som du velsigner hver og en på en spesiell måte. Og se også til dem som ikke har en mulighet å gi i kveld, Herre. I Jesu navn. Takk for din gave. Så må du nyte en sang til, Herre, av Roger Hemnes. Ja, jeg skal synge en sang til fra den første platen min, som heter Himmel. En sang som jeg lærte fra min menighet, som jeg har hatt æren av å få vokse opp i, og vokset i min tru i, en menighet på Åkra som heter Pinsen da. Og denne sangen her, den står i den sangboka som vi brukte alltid når jeg var liten, husker jeg. Og en sang som handler om Golgata. Det et sted heter sangen. Det et sted min tanke ofte for meg så kjært den nå blitt. Jeg stille kneler ned og tilber der
skylden ble meg ettergitt. Og Golgata, det stedet er hvor Jesus steden for meg led. Og frelsens nåde ble meg skjenket der. Og store nåden sted. Jeg gikk i synden ofte tung og trett av syndelivets trelle åk. Men tenk, mitt blikk fikk nåden, nåden sted hvor Jesus syndens dom bortok. Men da jeg stille ved hans kors falt ned, og gjennom tårer Jesus så, han fjernet byrden og ga sjelen fred. Og jublende jeg da fikk gå. Og Golgata, det stedet er hvor Jesus døden for meg led. Og frelsens nåde ble meg skjenket der. Og store nåden sted. Jeg skal en gang i himmelens herlighet bli med i lovsangskoret der. Jeg skal evighet for prise ham, min frelser kjær. Hvis du kan han, så bli med å synge. Og Golgata, det stedet er hvor Jesus døden for meg led. Og store nåden sted. Og Golgata, det stedet er hvor Jesus døden for meg led. Og frelsens nåde det ble meg skjenket der. Og store nåden Hjertelig takk for det du var med å gi til Evangeliesenteret. Takk til Roger Hemnes. Vi skal få en musikksang av Jostein Kirkenes og Sentermusikken. Skal vi gi dem en ordentlig applaus, dere? Vi får en sang av Sentermusikken, og så hører vi Guds ord med Hanne Sørmo etterpå. Vær så god.
Ta den her. Del den ut. Vi synger en sang eller et kor som heter «Og pris hans navn». Så får vi det på storskjerm her, og så synger vi den i sammen. Kanskje vi skal stå litt, Ranne? Er det dere har sittet lenge nå? Ja, flott. Mitt hjerte ser til Golgata. Synger det sammen. Og Jesu blod ble høst for meg. Jeg ser ham så. Så synger vi et siste. Det fullbrakt. Vi la ham ned i Josefs grav. Bevoktet av soldat. Synger sønt for meg. Thank you.
Det fantastisk. Ser du det for deg? Vakre morgen, tredje dag. Skal vi synge det sammen? Vakre morgen, den tredje dag, vår Herre er vende igjen. Ja, her veldig fint å være her. Det jo en stor ære å få lov til å stå her og dele Guds ord i kveld. Og det jo ikke akkurat noe han tar så lett på heller akkurat. Han vil jo gjerne på en måte finne opp kryttet på nytt hver gang, men det jo ikke opp til oss å gjøre det. Det jo et verk av den hellige ånd. Og jeg tenkte i dag at jeg skulle tale litt om den hellige ånd. Det fantastisk, denne her fantastiske personen i treenigheten som har valgt å ta bolig i deg og meg. Og som Stian var inne på da, så hadde jo jeg litt startproblemer når jeg kom inn på evangeliesenteret. Det begynner jo å bli mange år tilbake, men første året så var det litt frem og tilbake, og det var inn og ut, og jeg sleit noe helt vanvittig. Men til slutt så fikk jeg et møte med Jesus, og jeg ble fylt med den hellige ånd. Og det ble løsningen for mitt liv. Da fikk jeg lov til å bli fylt av kraften, og jeg fikk lov til å lære Jesus å kjenne på en helt spesiell måte. Og siden så har jo det holdt, og det jo et fantastisk liv sammen med Jesus. Fantastisk. Og tenk at Gud selv har tatt bolig i deg og meg ved den hellige ånd. Det det største av alt, at han valgte å bo i ditt og mitt sitt hjerte. Og vi finner den hellige ånden gjennom hele Bibelen, opp gjennom hele historien, så ser vi han fra tidenes morgen. Og helt til i dag så har han vært med å virke. Og han jo egentlig den skapende kraften bak absolutt alt Gud gjør. Så det at vi trenger den hellige ånd, og vi jo det vi og gjør det vi gjør på grunn av den hellige ånd. Er ikke det sånn? Jo, den hellige ånd virker fram det nye livet i oss. Og når vi tjener han, så gjør vi det i kraft av den hellige ånd. Johannes, Paulus, Paulus, han sier noe helt fantastisk i Efeserbrevet, kapittel 5, 18, så sier han, bli fylt av ånden. Bli fylt av ånden. Og det jo nesten som et bud, det jo en kommando, altså bli fylt av ånden. Og når vi går inn på grunnteksten på det bibelverset der, så handler det ikke om en fylde. Nei, det handler om å bli fylt gjentatte ganger. Ja, sånn som å bli vedvarende fylt, eller bli kontinuerlig fylt av den hellige ånden. På engelsk så står det be being filled. Bli værende i et påfyll på en måte. Er ikke det fantastisk? Hæ? At vi kan bli fylt av ånden gang på gang på gang.
Och Jesus han säger det då. Om någon törstar, han kommer till mig och dricker. Och den som tror på mig som skriften har sagt och utifrån hans inre så ska det flyta strömmar av levande vatten. Och detta, det sa han om den helige ande. Så lösningen av nyckeln, det är också att komma till Jesus. Komma till han och lovprisa han och upphöja han så kan vi få lov till oss att känna att onden fyller oss på ny och på ny och på ny. Jag har tagit ut någon små historia från Gamla testamentet som kan fortälla oss lite om vem den helige ande är utöver allt det som står i det nya testamentet. Han har väldigt många namn. Han blir ju kallad både hjälparen, trösteren, läraren, advokaten. Men han uppenbarar sig också i det gamla testamentet. Helt ifrån begynnelsen, i det första verset, så står det faktiskt att han svävde över vannarna. Klar till att skapa i det Gud talte ordet. Där svävde onden över vannene och Gud talte ordet och onden skapte. Och det blev lys. Är inte det fantastiskt? Och så gör han idag också. Idag så svever han över människohjärtna. Klar till att skapa nytt liv där ordet blir förkynt. Amen. För det står det i Korinterbrevet så står det för Gud som bör att lyset skulle skinna i mörket. Han har också låtit det skinna i våra hjärtar för att kunskapen om Guds härlighet i Jesu Kristi åsyn ska skinna fram. Han har låtit den helige ande bo i våra sitt inre så att människor ska se Guds härlighet igenom oss. Och det som är så fantastiskt det var ju det att jorden var ju öde och tom. Gud skapte ut av ingenting. Och så är det idag också. Han frälser den som ingenting är. Det är det han gör. Sant? Onden har en egen evne till att skapa noe ut av ingenting. Så kanske du är där här idag och följer dig som ett null. Kanske du är ingenting. Kanske du känner dig både öd och tom. Så ska du inte vara så bekymrad för det. Nej, för det är egentligen ett väldigt bra utgångspunkt för den helige ande. Amen, och vi känner ofta, här gör inte vi det? Jag har ingenting att komma med, jag känner mig så tom, jag känner mig så fattig. Men det är ju då onden är där och skapa något nytt. Josef, han också, han var fylld av den helige ande, står det. Och ingen hade en sån visdom och en sån kunskap som han. Han gick från att bli såld till slav i Egypt till att komma näst efter farao. Så är det när vi fyltar den helige ånden. Då är det ingenting som är möjligt. Då kan vi vara full av visdom och av kunskap. Sånt som Josef var. Och Moses. I fjärde Mosebok kapitel 11 så står det en fantastisk historia om Moses. Och Moses han fick ju att det är det fulla uppdraget. Att föra Israels folk ut av Egypten genom örkenen och in i löfteslandet. Och det var ju inte bara våra, det var ju ganska många. Det var ju närmare 2 miljoner människor. Och på ett ögonblick där så började faktiskt folket att klaga. Och du vet ju det, klaging, det sprer sig som illa tört gräs. Och där så kände bara Moses att han hade lyst till att ge fullständigt upp. Alla klagade och sa ut och de ville tillbaka igen till Egyptens grytor. Så Moses ropte till nöd till Gud och han sa, jag klarar inte att bära detta folk alene. Det är för tungt för mig. Visst det är på denna måten du behandlar mig så ta mitt liv här och nu. Snacka om att komma till ände på sig själv. Snacka om att komma till ett punkt där du vill bara dö. Men vad gjorde Gud då? Jo, han sa till Moses, samman du sitter äldste, för dig till uppenbaringstältet. Och så vill jag ta av den ånd som är över dig och jag vill lägga det på dem. Och de ska bära byrden av folket samman med dig så du slipper att bära den alene. Vad fortäller det oss? Jo, det fortäller oss att den helige ånd lätter våra byrder. Det är inte meningen att vi ska bära någon byrder helt alene. Nej. Vi ska få lov till att bära det samman. Och det står ju också det i Nya Testamentet. Bär varandras byrder och uppfyll på denna måten Kristi lov. Och Kristi lov är ju kärlighetens lov. Så här ser vi att den helige ånd lättar byrden för Moses.
Og det kan jo fortelle oss noe annet også. For jeg tror det at over enhver organisasjon, over enhver menighet, så finnes det et helt spesielt mandat ifra Gud. Sånn som for eksempel evangeliesenteret, som har fått i oppgave av Gud å ta hånd om de utslåtte. Og jeg er sikker på, og jeg velger å tro, at Gud har tatt av den ånden som han la på Ludvig og Lise, og lagt på alle arbeidere i evangeliesenteret. Amen! Det er lett av byrden, altså. Det gjør faktisk det. Det er utrolig betryggende og godt å tenke på. Den ånden som ligger på Ludvig, låg på Ludvig, den ligger og hviler over senteret den dag i dag. Amen! Er ikke det fantastisk? Jesus, han sa også, kom til meg, sa han, alle dere som strever å bære tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dere og lære av meg, for jeg er ydmyk og saktmodig av hjertet. Og ta et åk over sine skuldre. Han legger noe over skuldrene som gjør at han kan bære tunge byrder på en lett måte. Sammen med Jesus og sammen med den hellige ånd, så kan vi faktisk det. Vi kan bære tunge byrder på en lett måte. Fordi den hellige ånd er der og letter på byrden. Den hellige ånd er der og fordeler arbeidsoppgavene. Derfor så kan vi bare få lov til å komme til Jesus med alle ting og kjenne hvordan han bærer byrdene for oss. En annen enn fra Gamle Testamentet, vet du hva, jeg kunne... Her er så mange å velge mellom, og jeg hadde store problemer med å velge. Alle var jo fylt av ånden. Alle hadde ånden over seg. Men en annen som virkelig fikk lov til å oppleve Guds kraft, det var Saul. Saul hadde ikke mye selvtillit når han ble kalt som konge. Langt derifra. Han så så dårlig på seg selv. Å, jeg er det minste, jeg er den ringeste av alle. Så når Samuel kom for å salve han, så skjønte han ikke noe som helst og lurte på, hva i all verden snakker du til meg på denne måten? Men Samuel, han tok oljekrukka og helt over hodet til Saul og salvet han til konge. Og så sa Samuel det, at han skulle gå ut og møte noen profeter. Og så sier Samuel, da skal Herrens ånd komme mektig over deg, og du skal profetere sammen med dem, og da skal du bli forvandlet til et annet menneske. Amen. Den hellige ånd forandrer oss til å bli andre mennesker. Dessverre for Saul så levde jo han i en gammel pakt, så det varte ikke så lenge. Men vi som lever i den nye pakt, når vi tar imot Jesus, når vi blir frelst, når vi blir født på ny, da blir vi nye skapninger i han. Dersom noen er i Kristus Jesus, da er han en ny skapning. Det gamle er borte vekk. Se, alt er nytt. Den hellige ånd skaper nye mennesker. Det er jo derfor det er håp for oss alle, ikke det? Han helgarderte seg, vet du. Ja. Han tok gamle han og korsfestet opp på et kors. Så fikk hun stå opp igjen med Kristus til en ny skapning. Og på den måten så kan vi få lov til å være med og så tjene Gud. Ikke det fantastisk? Hæ? Nye skapninger i Kristus Jesus. Og ikke nok med bare det. Etter vi har tatt imot Jesus og tar ånden bolig i oss, så begynner han et livsforvandlende verk i vårt indre. Han åpenbarer Kristus i vårt indre, og han forandrer oss til å bli mer lik han på hver dag som går. For han ønsker at vi skal være et uttrykt bilde av Kristus i denne verden. Derfor er det veldig viktig, tenker jeg, å aldri si at en bror eller en søster er sånn eller sånn. Fordi jeg er alltid under en stadig forvandling. Vi forandrer oss hele tiden. Vi blir fornyet etter det bildet av Kristus. Ved den hellige ånd. Så blir vi fornyet. Vi er stadig i endring. Og takk og lov for det. Når jeg kom inn på evangeliesenteret, så som sagt, det var jo ikke god å ha med å gjøre. Og jeg sleit jo skikkelig. Jeg hadde jo tunge depresjoner. Jeg sleit med angst. Og jeg hadde sånn skikkelig forfølgelsesvanvidd. Jeg har ikke det lenger. Takk og lov. Og det er jo fordi den hellige ånd har tatt bolig. Han har forandret meg. Han har lekt meg. Helbredet meg. Gjenopprettet meg. Stanset meg. Og dyktiggjort meg. Er ikke det fantastisk? Og det gjør han med alle.
Han tar bolig og gjør et livsforvandlende verk i hver og en av oss. Og takk og lov for det. Det er jo derfor det går så bra på evangeliet, sant det her? En haug med kjeltringer, sant? Samlet på en plass. Det er ikke kjeltringer lenger. De er født på ny. Til levende håp. Amen. Til Guds håpefulle barn. Med ånden i sitt indre. Halleluja. Og det er jo bare helt fantastisk. En annen en. Det skjer faktisk i dommernes bok. Da har Israels folk akkurat kommet ut fra løfteslandet. Inn i løfteslandet, mener jeg. De hadde akkurat kommet inn i løfteslandet. Og fienden var på de hele tiden. Fienden var på de. De hadde gått ut av landet Egypt gjennom ørkenen og kommet inn i løfteslandet. Og fienden var på de. Og det som er litt interessant å lese, da, det er jo det at Gud tillot det. Han tillot det fordi at han ønsket at Israels folk skulle bli opplært i krig. Og så ønsket han også å teste dem for å se om de var lydige. Men Israels folk, de falt fullstendig gjennom. Det skar seg fullstendig. De havna rett i avgudsdyrkelse. Gikk bort ifra Gud. Og det endte med at fienden overbemannet dem. Og hadde taket på dem og undertrykte dem i 8 år. Men da begynte de å rope sin nød til Gud. Da ropte de til Herren, frels oss! Etter 8 år. Og Herren, hva gjorde Herren? Jo, han reiste opp en frelser for Israels barn. Det her står i Dommerne kapittel 3 fra vers 9. Han reiste opp en frelser for Israels barn, og han frelste dem, står det. Det var Otniel. Og det står det at Herrens ånd kom over han. Og han gikk ut i striden, og han vant. Han vant. Og det står til og med at Herren tok fienden og overlot han i hans ånd og ga Otniel makt over fienden. Det er veldig spesielt. Herrens ånd kom over han. Han gikk ut i krigen, og han vant. Han ble dommer i Israel i over 40 år, og landet hadde fred alle disse årene der. Og hva kan denne historien her fortelle oss? For det første så synes jeg det er en veldig mektig Kristusprofeti. Her ser vi et folk som er undertrykt av djevelen, undertrykt av fienden, som driver med avgudsdyrkelse og langt borte fra Gud. Så kommer det en frelser, og bare rydda fullstendig opp. Sette alle ting på plass. Får inn gudstyrkelsen, får inn freden, får inn herredømme. Er ikke det typisk Jesus? Hæ? Det er et sterkt forbilde på Jesus, men det kan også fortelle oss noe annet. For Otniel, han var nemlig fylt av den hellige ånd. Og jeg tror det at hvis vi er fylt av den hellige ånd, så kan også vi bli stående igjennom krigen. Ikke bare stående, men vi kan vinne seier over våre fiender. For vi har jo en fiende. Vi har jo en som er ute etter å myrde. Han er ute etter å stjele og etter å ødelegge. Og det står jo også i Efeserbrevet at vi har jo ikke kamp imot kjøtt og blod. Så vi slåss jo ikke mot hverandre. Det gjør ikke vi. Men imot maktene, mot myndighetene, mot verdensherskerne i dette tidsrommets mørke og mot ondskapens åndelige herskarer i himmelrommet. Det er jo der vi har kampen, og det er jo vår fiende, og han ønsker jo å undertrykke oss. Han ønsker å komme med løgn, og han ønsker å komme med forvirring og misforståelser. Han ønsker å komme med stridigheter midt iblant oss, og selvfølgelig sette bror opp imot bror. Det er sånn typisk, det er fienden vår. Og så kommer han med frykt, og så kommer han med motløshet. Og ikke nok med bare det, han lokker oss inn i synd og inn i fordømmelse. Det er det han gjør. For han ønsker at vi skal komme på avstand av Gud, fra Gud. Men jeg tror det at er vi fylt av den hellige ånden, så kan vi vinne seier over fienden. På samme måte som Otniel, han var fylt av ånden og gikk ut i krigen, og han vant. På samme måte kan vi være fylt av den hellige ånden
och känna vad som är Guds vilja och vinna över fienden i kraft av troens gode strid. Amen. Det är fantastiskt. Tänk, Paulus sa det till Timoteus. Strid, troens gode strid. Tänk dig då, det är en god strid. Det är en god strid. Och jag tror massa av kampen det handlar egentligen om att komma in framför Jesus. Söka han och bli fyllt av den helige ande. Det är det det egentligen handlar om. Så är det han som tar striden för oss. Så kan vi få lov till oss att vila i Jesus Kristus. Och stole på han och hans löfter. Men också komma in framför han och bli fyllt av den helige ande. Jag ska ta med en till som inte är särskilt känt. I alla fall hade inte jag hört om han för. Han heter Jefta. Men grunden till att jag tar med han, det var för att han hade en lite sån bråket bakgrund. Och det är ju lite fint här på centret, för här är ju det många som har det. Han var nämligen son av en prostituerad. Och det var ju sån att han hade ju någon bröder, för han hade ju någon bröder med fälles far. Och de bröderna, de ville ju inte ha något med han att göra, siden han var son av en prostituerad. Så de drev han bort. De jagde han bort ifrån familjen. Och det står att Jefta, han flyttade till ett annat land, står det. Och bosatte sig där. I ett land som heter Tob, står det. Och det står att det dåliga män flockade sig runt Jefta. Dåliga män. Han var son av en sköge. Han var drevet bort från sin egna. Och dåliga män flockade sig runt han. Men vad skedde? Jo, den helige ande kom över han. Och det endte faktiskt med att han vant den ene krigen efter den andra på vägen av Israel. Och han endte upp med att bli domare i landet i 3 år. Amen. Han gick från att vara ingenting till att bli en helt. Och det fortäller mig bara det att det spelar ingen roll vilken bakgrund vi har. Var vi kommer från eller vilken familj vi har. Tränger inte att komma från en fornem kristen familj, vet du, för att den helige ande ska komma över dig långt därifrån. Den helige ande kommer över den han vill. Amen. Det spelar ingen roll om mot en älv och sön av en sköge. Nej. När den helige ande kom över han så förändrade livet oss och han blev en helt. Jag ska tänka mig, de bröderna var säkert lite sjalu. Fantastisk. Kunde ha sagt mycket och många, men jag må ju bara ta med Jesus. Han också var ju i behov av den helige ande. Allt Jesus gjorde, gjorde han ju i kraft av den helige ande. Och Johannes döparen, han gick ju runt och döpte, dop till omvändelse. Och han sa, det kommer en efter mig som är starkare än mig. Och jag är inte engang värdig till att böja mig ned och lösa sandalremmarna hans. Åh, vilken ärefrykt. Jag är inte engang värdig till att lösa sandalremmarna hans. Och en dag när Johannes var där ute i ödemarken, i närheten av Jordanälva, så kommer Jesus. Jesus blir döpt av Johannes. Och jag kan tänka mig det att Johannes blev lite när han såg vem det var han hade med att göra. Men Jesus förmanade honom och sa, det må ske. Du må, jag må bli döpt av dig. Ända Johannes sa till Jesus, ja men det är ju jag som tränger att bli döpt av dig. Och där blev Jesus döpt av Johannes i Jordanälva. Och det står det att den helige ande kom över han som en due. Kom ned över han som en due. Och så löd en röst ifrån himmelen. Himmelen bara öppna sig över det dopstedet. Så löd en röst. Du är min son, den älskade. I dig har jag mitt välbehag. Och det var Gud som bara talte ut av himmelen. Och där kom den helige ande ned över Jesus i form av en due.
Og hva skjedde etterpå? Jo, da står det at Jesus var full av den hellige ånd og kraft, og han ble drevet av ånden ut i ørkenen for å bli testet, for å bli prøvd av djevelen i 40 dager og 40 netter. Og det er jo der Jesus sier disse jenter, disse herre kjente ordene, det står skrevet. Amen. I kampen mot den onde brukte han Guds ord, det står skrevet. Og etter 40 dager og 40 netter så kommer han ut av ørkenen, og da var ikke han bare full av den hellige ånd, men han kom med den hellige ånds kraft ut av ørkenen. Og da begynte han sin tjeneste, og det var da han proklamerte, Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for de fattige. Han har sendt meg for å helbrede den som har et sønderknust hjerte, og for å rope ut frihet for fanger, og for at blinde skal få syn igjen, og for å sette undertrykte i frihet, og for å rope ut et nådens år for Herren. Da begynte han sin tjeneste der nede i Israel. Og det som jeg ser det for meg, han går rundt der i Galilea og rundt Jerusalem og nede ved Dødehavet der. Og det er bare som jeg ser det for meg, folkemassene, alle vil ha en bit av han. Han var sikkert så full av ja, herlighet, av kjærlighet, av kraft og styrke og nåde, at han var sikkert som en magnet for alle menneskene som var der. Og han talte med autoritet. Så alle undret seg, hvem er denne mannen som taler med en slik autoritet, en slik salvelse? Og folk bare flokket seg rundt han. Og han kunne sitte der oppe i fjellsiden og ha flere tusen mennesker og bare forkynne. Og tenk å ha vært der og bare kjent de levende ordene som han talte. Og disiplene, de var med han. Og de også gjorde tegn og under og mirakler. For de var sammen med Jesus. For Jesus, han var så salva av den hellige ånd. At det bare smittet over på de. For det står jo det. Ånden var jo ikke gitt før Jesus ble herliggjort. For disiplene hadde jo ikke den hellige ånd. Men bare det å være sammen med Jesus gjorde at de ble fylt av en kraft som gjorde at de kunne gå og gjøre de samme gjerningene som Jesus gjorde. Og så hadde jo de kraften i Jesu navn. På slutten av sin tjeneste på jorda så sier Jesus til disiplene, det er til det beste for dere at jeg går bort. For hvis jeg ikke går bort, så kommer ikke talsmannen til dere. Men hvis jeg går bort, så skal jeg sende han til dere. Åh, jeg kan tenke meg disiplene var ganske redde. Her skulle Jesus, han som de hadde vært sammen med hver dag. Han som var så full av nåde og kjærlighet og kraft og visste, hadde svaret på alle ting. Her skulle han forlate de. Men han skulle sende en, talsmannen. Den hellige ånd. Og det står at han kunne ikke sende den hellige ånd før han selv hadde blitt herliggjort. Og det er jo litt spesielt. For det hadde jo vært litt lettere da for disiplene om de hadde fått den hellige ånd med det samme. Hæ? Da hadde de kanskje slippt å svikte Jesus, og de hadde slippt å vært så full av frykt. Men den hellige ånd kunne ikke komme før Jesus var herliggjort. Før Jesus var død og oppstanden. Før han satt på tronen. Før han hadde vunnet seier over maktene, over myndighetene, over djevelen, over alt. Da først kunne han sende den hellige ånd. Hvorfor? Jo, for den hellige ånd skal åpenbare den oppstandende Kristus for oss. Han skal åpenbare Kristus som sitter på tronen, som har vunnet en fullkommen seier. Det er den Jesus, den hellige ånd, skulle åpenbare. Han som hadde vunnet over makter, over myndigheter. Han som hadde vunnet over djevelens makt og kraft. Han som var full av Guds herlighet. Han som var full av Guds kjærlighet og nåde og sannhet. Han skulle bli åpenbart. Og det står i Johannes åpenbaring, så står det at Johannes fikk møte han. Den oppstandende Kristus.
Og han så ut som en menneskesønn. Hans øyne var som luende ild. Og han hadde en kappe som strålte som solen. Og rundt brystet hadde han et belte av gull. Hans føtter var som kobber. Og ut av hans munn gikk det tveegget sverd. Og hans røst lød som lyden av mange vann. Amen! Den oppstandne Kristus! Og om vi bare kunne skue hans skjønnhet og hans herlighet, hans makt og hans kraft. Johannes bare falt ned i støvet som død foran hans føtter. For han var så veldig i makt, i autoritet. Kan du tenke deg? Hans hår og hans ansikt var kritthvitt som den hviteste ull. Og øyne som ildsluer og et sverd ut av munnen. Åh, jeg tror jeg hadde falt ned til gruset. Og jeg tror bare... Hellig, hellig, hellig. Alle rundt han bare roper, hellig, hellig, hellig. Hellig er han som sitter på tronen. Verdig er han, all opprisning, all tilbedelse. For han har vunnet en seier over alle, over makter, over myndigheter, over djevelens onde krefter. Den oppstandne Kristus. Oi, oi, oi. I dag sitter han ved Faderens høyre hånd i himmelen. På tronen. Ah, som bare skinner og glittrer og regnbuer og keruber. Og det er helt fantastisk der oppe. Der sitter han og så ber han de mest fantastiske bønnene for deg og meg. Han går i forbønn for oss. Og den hellige ånd har i full oppgave med å oppfylle de bønnene Jesus ber for oss. Er ikke det fantastisk? Hæ? Og den hellige ånd er gitt oss. Den er gitt deg og meg. Så etter sin død oppstandelse så dukket han opp, vet du, midt blant disiplene. Da hadde de låst seg inne i frykt for jødene. Og han sa til dem, fred være med dere. Som Faderen har utsendt meg, sender jeg også dere. Og da han hadde sagt dette, så åndet han på dem. Så sa han, ta imot den hellige ånd. Der fikk disiplene den hellige ånd. Den hellige ånd tok bolig i dem. For å åpenbare dem, åpenbare for dem, hvem Jesus er. Og Jesus, han sa jo det selv også, den hellige ånd kommer for å ta mitt og gi til dere. Og for å vise dere hva som er min vilje. Etter det så sa Jesus til disiplene, men vent, sa han, vent. Jeg skal sende min fars løfte over dere, men vent i byen Jerusalem til dere blir ikledd kraften fra det høye. Og det står at de skulle få kraft når den hellige ånd kom over dem. Og da skulle de være vittner. Og hva skjedde på pinsefestens dag? Jo, med bulder og brak så kom den hellige ånd over dem. Da hadde de allerede fått den iboende ånden i seg. Men da kom dåpen i den hellige ånd. Og som er en utrustning for hver troende til å være vittner om Jesus. Overalt til å få kraft til å fullføre det oppdraget som Gud har kalt den enkelte til. Amen. Og tenk at alt det her er tilgjengelig for deg og meg. Gjennom troen på Jesus Kristus så får vi den iboende Kristus, den hellige ånd i vårt indre. Og gjennom dåpen i den hellige ånd så kan vi bli ikledd kraften til å være vittner om han. Ikledd kraften til å gå ut med evangeliet. Ikledd kraften til å bli stående og leve etter hans vilje. Amen. Dette er tilgjengelig for alle troende. Det er fantastisk, men det beste av alt, synes jeg da, det er jo det at vi kan bli fylt på ny og på ny og på ny igjen. Amen! Det er ikke noe engangshendelse. Det var ikke sånn at det skjedde en gang i 2003 for mitt vedkommende. Nei,
Jeg kan få være der hver dag. Og jeg trenger ikke gå på møte engang. Veldig bra å gå på møte. Men ånden jo der hele tiden. Vi kan bli fylt av ånden. Når du sitter i bilen, når du sitter i samtale med noen, når du på Rema 1000 for den saks skyld, så kan du bli fylt av den hellige ånd. Han sier jo det så fint, han, Paulus, bli ikke fulle av vin, for det fører bare til utskjelser. Det vet vi jo alt om, gjør ikke vi det? Hæ? Men bli fylt av ånden! Amen! Efeserbrevet 5:18, bli ikke fylt av vin, for det fører bare til utskjelser, men bli fylt av ånden. Og faktisk tre ganger i Bibelen så står det der med vin og sterk drikk i sammenheng med å bli fylt av den hellige ånd. Det litt spesielt. Det står i Lukas 1:15, når Johannes ble født, så sa de det at han skulle ikke drikke sterk drikk eller vin, for han skulle være fylt av den hellige ånd. Det ble nevnt på pinsefestens dag, når de ble fylt av ånden og begynte å tale i tunger, så ble det nevnt, man tror om de er fulle av sterk drikk. Og så blir jo det nevnt her, i Efeserbrevet 5:18, drikk dere ikke drukne av vin, for det fører bare til utskjelser, men bli fylt av ånden. Amen. Amen. Og hvorfor står de her i en sammenheng da? Jo, for det handler jo litt om å overgi kontrollen over eget liv til noe annet. Det er jo det det egentlig handler om. Og vi ser jo det når vi, drikker vin, For de som har drukket vin. Jeg har drukket min del med vin. Og jeg vet hva vin kan gjøre. Vin kan ta fullstendig kontrollen på ditt liv. Det kan begynne med at du kanskje blir litt i godt humør, og så blir du veldig frimodig, og så etter hvert så begynner du å gjøre ting og si ting du aldri hadde hverken gjort eller sagt i edru tilstand. Og det kan gå så ille at du til og med våkner dagen etterpå og aner ikke hverken hvor du hen eller hva du har gjort. Hvorfor det? Jo, fordi at man har gitt over kontrollen over eget liv til noe annet. Og her da, vin, som da fører bare til utskjelser. Men sånn er jo det ikke med den hellige ånd. Det er jo ikke sånn at når vi gir livet vårt til den hellige ånd, så mister vi fullstendig kontroll. Er det sånn da? Nei. Det kan jo skje. Jeg har jo sett noen som har mistet kontrollen i åndens påvirkning et kort øyeblikk. Kanskje de har ristet, og kanskje de har ledd mye eller rullet rundt på gulvet. Men det er jo ikke det som er det vanlige. Det er langt ifra. Neida, det vanlige er at vi frivillig overgir kontrollen til den hellige ånd. At vi frivillig gir oss hen til han, og lar han få lov til å fylle oss, lar han få lov til å lede oss, lar han få lov til å ta over kontrollen i våre sine liv. Amen. Og det kan jo hende da, når du gjør det, at du sier ting du aldri hadde sagt, hvis ikke du hadde hatt den hellige ånd. Det kan faktisk hende, og det kan faktisk hende at du havner på plasser du aldri ville gått også, hadde det ikke vært for den hellige ånd. Men du mister ikke kontrollen. Nei, langt derifra. Det er et samarbeid mellom deg og den hellige ånd. Du har fri vilje. Alltid fri vilje. Men av og til så kan den hellige ånd mane deg skikkelig. For det nesten kjennes ut som om du ikke har fri vilje. Men bak enhver maning av den hellige ånd, så er det en sånn glede og en sånn forventning og en sånn spenning at du klarer jo ikke å stå imot. Du vil jo bare gjøre det han vil. Det er jo det som skjer når den hellige ånd maner oss til å gjøre ting. Så kjenner vi bare den gleden og den forventningen, den spenningen som bare den hellige ånd kan gi. Og da får vi lyst til å gi oss over til han. Amen. Og det er jo der vi må være, folkens. Vi må gi oss over til den hellige ånd på en daglig basis. Vi trenger å bli fylt av den hellige ånd. Det er så lett i dag å fylle seg med alt annet.
verden bare bombarderer oss med alt mulig slags inntrykk, og du har på en måte nyheter, du har aviser, du har internett, du har telefon som det hagler imot oss hele veien. Du har det her med sosiale medier som egentlig burde vært de altså usosiale medier. Det er jo ikke sosialt i det hele tatt. Folk blir usosiale av det. Det er jo rett og slett løgn ifra den onde sosiale medier. Så ender det bare opp med at alle sitter inne på seg selv med hver sin telefon. Og skal vi si noe til noen, så skriver vi det heller enn å gå bort og snakke med dem. De usosiale medier, hæ? De bombarderer oss hele tiden! Og ute i verden der så har det blitt sånn at alt er jo lovlig, alt er jo tillatt. Det er jo ikke noe rett og galt lenger. Det er jo ikke det. Og jeg tror at vi som kristne, vi kan bli påvirket av alle disse røstene. Og så kan vi ta det inn over oss, og så kan vi plutselig begynne å leve sånn som verden gjør, og så kan vi bare legge skylda på nåden, vet du. Det er nåde å få, hæ? Nei, nei, nei. Det er ikke sånn vi skal leve. Vi skal leve full av den hellige ånd. Amen. Vi skal bli fylt av ånden. Og ånden han ønsker at vi skal leve i hellighet, i renhet, inn framfor han. Og han vil virke fram rettferdighet i våre sine liv. Amen. Og det er jo ikke noe hokus pokus. I Kolosserbrevet så står det, hvis dere da ble oppreist med Kristus, så søk de ting som er der oppe. Der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. Ha sinnet rettet mot de ting som er der oppe, og ikke de ting som er nede på jorden. Ha blikket festet på Jesus. Ser vi på han, søker vi han, så vil ånden alltid være oss nær. Han bor jo i oss, men da vil han alltid fylle oss og vise oss sin vilje. I Romerbrevet så står det også, jeg formaner dere. En formaning, han formaner oss. Ved Guds barmhjertighet, at dere fremstiller deres legemer som et levende, hellig offer til velbehag for Gud. Og hva betyr det? Jo, at vi stiller oss til disposisjon for Gud. Det er vår åndelige gudstjeneste, står det. At vi kommer inn fram på tronen og sier, her er jeg, fyll meg, bruk meg, led meg, lær meg. Her er jeg gir deg mitt legeme som du kan få bruke i dag. Alt som ble lagt på offeralteret, det tilhørte jo Gud. Vi tilhører Gud. Vi tilhører ikke oss selv lenger, vi tilhører Gud. Derfor skal vi stille våre legemer til disposisjon for han. Og i vers 2, og bli ikke dannet lik denne verden. På grunnteksten så står det faktisk, den moderne verden, står det. Men bli forvandlet ved fornyelsen av deres sinn, så dere kan prøve hva som er den gode og velbehagelige og fullkomne Guds vilje. Amen. Når vi blir fylt av den hellige ånd, så vil han vise oss. Han vil lede oss. Han vil lære oss. Da skjønner vi hva som er Guds vilje. Og det står jo også i forkant av det der at vi skal bli fylt av ånden, at vi må kjøpe den laglige tid, for dagen er onde. Derfor drikk dere ikke drukne av vin, men bli fylt av ånden. Amen. Vi trenger å bli fylt av ånden hver dag. Vi trenger å komme inn framfor Jesus og bare se på han og skue hans åsyn. Bare tilbe han og prise og love han for den oppstandende som han er. Den store, veldige Gud, den mektige i kraft og i makt og i autoritet og i majestet. Kom inn framfor han og ære og pris og love han, så er ånden der med en gang og bare fyller vårt indre og leder oss. Og tenk at vi kan bli det på ny igjen, hver en dag. Du kan søke Jesus og bli fylt av ånden når som helst. Han bor jo i deg, og han er jo der, og han sanksjonerer med en gang. Med en gang du bare tenker på himmelen, så er han der. Det er fantastisk, ja. Så kan vi få lov til å vandre i en fylde av den hellige ånd. Og da vil han gi oss kraft. Da trenger ikke vi å bære byrden alene.
Da trenger ikke vi å tape krigen mot den onde. Nei, da kan vi vinne seier på seier etter å bli stående gjennom alle ting. Da kan vi bli stanset og utrustet av den hellige ånd til å fullføre den plan som Gud har for hver enkelt av oss. For han har kalt den enkelte. Hver og en av oss har en oppgave for Gud, en nådegave fra Gud. Bli fylt av ånden, så vil han hjelpe deg. Halleluja. Jeg skal gå inn i ettermøtet, og jeg tenkte det at det er sikkert mennesker her som ikke tror på Jesus, som kanskje har kommet hit, og kanskje ikke du har tatt imot Jesus. I alle fall så er det garantert noen på TV-en som ikke tror på Jesus. Så er det så enkelt. Det står at til og med en dåre kan ikke gå vill, står det. Du bare sier ja, Jesus. Jeg åpner mitt hjerte til deg. Jeg inviterer deg inn i livet mitt. Jeg husker når jeg kom inn på evangeliesenteret, så sa alle til meg, Hanne, du må ta imot Jesus. Det må du forstå. Og jeg bare, hæ, hva de snakket om? Jeg hadde aldri hørt at det gikk an å ta imot Jesus. Og åpne hjertet mitt for han og invitere han inn i livet. Men når du begynte å fortelle om alle løfter og alt Jesus kunne gjøre for meg, så kjente jeg det at ja, jeg vil invitere Jesus inn i livet mitt. Og der ba jeg bønn på inntak og bare sa, kjære Jesus, hvis du finnes, så har jeg lyst til å bli frelst. Jeg har lyst til å oppleve det alle sier jeg bør oppleve. Og der og da så skjedde jo det et mirakel. Hele himmelen flyttet inn i hjertet mitt. Det var jo det som skjedde. Og så enkelt er det for deg også. Du kan bli frelst i dag ved å bare invitere han inn i livet ditt. Kanskje du er her som mangler frelsesvisshet. Det er av og til han treffer noen som ikke, de mangler liksom den vissheten på at de er frelst. Men det står i Guds ord at det er den hellige ånd. Han vitner sammen med vår ånd at vi er Guds barn. Og han er her i dag for å gi deg det du trenger til. Han er her i dag for å gi deg frelsesvisshet. For å fylle hjertet ditt så du kan virkelig kjenne at du er frelst. Kanskje du er her som har lyst til å bli døpt i den hellige ånd og ild. Amen. Bli fylt av kraften og tale i andre tunger. Ja, så er han her. Amen. Vi hørte i går at han står med oljekrukken og ønsker bare å tømme salveoljen nedover oss. Han ønsker å døpe deg i den hellige ånd og ild. Og er du motløs, så står det faktisk det at han har ikke gitt oss motløshetens ånd, men kraft, kjærlighet og sindighetsånd. Det finner du hos den hellige ånd. Amen. Så bli fylt av ånden og få ny kraft. Nytt mot. Og sliter du skikkelig med kjøttet ditt? Det er jo, hva har du gjort innimellom? Jeg tror det er en sånn kamp vi kan ha hele livet. Men sliter du skikkelig, for å si det sånn, du faller i fristelse gang på gang, så sier Galaterbrevet, vandre i ånden, sier de, så skal ikke du fullføre kjødets lyst. Bli full av den hellige ånd. Det er hemmeligheten for å vinne over kjødelige lyster, for å vinne over syndens makt og kraft. Det er bare den hellige ånd som kan hjelpe oss med. Vi klarer ikke det selv. Men den hellige ånd kan hjelpe oss til å vinne seier over disse her kreftene. Og Gud, han har gitt oss fantastiske løfter. Sammen med den hellige ånd så kan vi få et fantastisk liv. Han kan lede oss og lære oss, og han kan fylle oss med sin fred, med sin glede, med sin kraft og sitt mot. Og jeg har lyst til å oppmuntre deg i dag. Søk han. Bli fylt av han. Be om hans ledelse i ditt liv. Be om å bli døpt i den hellige ånd. Be han om å vise deg hvilket kall du har over ditt liv. Lær han å kjenne. Ikke stå han imot. Det går faktisk an det også. Det står faktisk i Bibelen at de sto den hellige ånd imot. Slik som fedrene, står det faktisk. Det gikk liksom i arv. Ikke stå han imot. Det er den eneste synden du ikke får tilgivelse for, det å stå imot den hellige ånd. For da blir jo du ikke frelst. Men si ja, Herre, her er jeg. Fyll meg.
Gi meg av din ånd. Frels meg. Fød meg på ny. Og la meg få se din herlighet. La meg få se din kraft og din kjærlighet. Amen. Jesus Kristus. Å, vi ærer deg, Herre. Å, jeg bare priser og jeg lover deg. Takk at du er den oppstandende Kristus som sitter på tronen. Takk at du er hellig, hellig, hellig. Du er ren og du er rettferdig. Og du har fått navnet over alle navn. Og ditt navn er under. Ditt navn er rådgiver. Du er fredsfyrste. Du er konge. Du er majestet. I all evighet, Herre, og bare du er verdig all vår lovprisning, all vår tilbedelse. Og takk at vi kan komme inn framfor ditt åsyn, og bare tilbe deg og ære deg og pris og love deg, Herre. Og vis oss, Herre, hvem du er. La oss få skue din herlighet, din kjærlighet. Og la oss få oppleve din makt og din kraft i våre sine liv. La oss se deg som den du er, Herre, den oppstandende Kristus, med øyne som luende ild. Amen. Å, med en kjortel som skinner sterkere enn solen, med ben som er som kobber, og med et sverd som går ut av munnen. Å, med en stemme som lyder som mange vann. Å, Herre, Herre, vis deg for oss, åpenbar deg for oss. Å, la oss bare få bli fylt av deg og se deg, Herre. Vi priser og vi lover deg, og vi bare lengter etter mer, mer, mer. Og se inn i din herlighet, inn i ditt rike, og oppleve mer av den hellige ånd. Å, Herre, Herre, jeg ber for min egen del. Jeg ønsker å være full av din ånd hele tiden, Herre. Og hvert minutt, hvert sekund på dagen, så ønsker jeg å kjenne din ledelse, din kraft og din styrke, din nåde, din fred og din glede i mitt hjerte. Og takk og lov og pris, det er mulig, Herre. Og vi strekker oss imot deg, Jesus. Vi strekker oss opp imot deg, Herre. Og bare ber i Jesu navn. I Jesu navn. Fyll oss på ny og på ny og på ny med din hellige ånd. I Jesu Kristi navn. Kom til meg, kom til meg, alle som strever og bærer tunge byrder. Og jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på meg, det er lett og ganglig. Og lær av meg, for jeg er ydmyk og saktmodig av hjertet. Kom, kom og bli fylt med den hellige ånd. Den hellige ånd skal lede deg, lære deg. Han skal vise deg hvor veien går videre. Den hellige ånd skal fylle deg og gi deg av mine gaver. Den hellige ånd skal ta bort all din smerte. Den hellige ånd skal bare lege dine sår, lege ditt indre og gjenopprette deg. Den hellige ånd skal åpenbare Kristus i ditt indre. Og du skal få skue hans herlighet, hans skjønnhet. Og du skal bli forvandlet til det samme bildet. Og du skal få lov til å oppleve en strøm av helbredelse og legedom som bare veller ut ifra ditt indre. For ut ifra ditt indre skal det bare strømme. Strømmer av levende vann med legedom, helbredelse og gjenopprettelse. For jeg har tatt bolig i deg. Jeg har bor i ditt indre, og jeg ønsker å reise deg opp. Jeg ønsker å lege deg, jeg ønsker å istandsette deg og dyktiggjør deg til tjeneste for meg. Så kom i dag og bli fylt av min ånd, sier Herren. Så er det ånden som skal gjøre sitt verk i deg. Du kan få lov til å være øde og tom. Du kan være ingenting i deg selv, men bare kom med dine tomme kar og la deg bli fylt av den hellige ånd. I Jesu navn, halleluja. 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 Kjellera santa namanaidia. Halleluja.
Och Herren är när som ord är i vår mun är han när. Och när jag nog bara påkallar hans namn så är han där med sin ånd, med sin kraft och med sin salvelse och med sin legedom och han är här idag. Och har du lyst till att bli bett för så är det en anledning. Har du lyst till oss att bli fyllt av den helige ånd så la vi det vara öppet och la vi det vara en anledning här idag. Halleluja, för den helige ånd är här. Jesus är här. Och hela dagen lång står det så räcker han ut sina armar emot oss och han säger bara kom, kom till mig du som strävar. Kom så vill jag ta dina bördor. Jag vill fylla dig. Jag vill ge dig kraft. Halleluja, halleluja Jesus. Vi priser dig. Vi lovar dig, vi tillber dig, vi är dig. Tack för ditt närvaro, Herre. Jesus, halleluja, halleluja. Åh, vi är dig, vi priser dig, vi lovar dig. Du är den uppståndne Kristus. Halleluja. Amen, halleluja, halleluja. Jag vet att Harald har fått någon kunskapsord. Har du lyst att dela det, Harald, för oss? Jesus, Jesus. Är den på? Ja. Veldig fin atmosfære som er. Hellige ånd det er. Hellige ånd ligger over forsamlingen her. Jeg satt her og lastet ned noen kunnskapsord. Veldig viktig at du føler truffet på kunnskapsord, at du reagerer på det. Jeg vil bare fortelle en liten vitnesbyrd. Jeg var på Sunnmøre nå. Så var der, hadde jeg noen kunnskapsord. Jeg blåste det ut. Så kom det fram en dame, ja det jeg sa, hun hadde gikt over hele kroppen, og så ba vi for henne, hun ble helbredet. Og dagen etterpå, på neste møte da, så kom hun tilbake, og da ville hun bli frelst. Ser dere hva viktig det er altså? Og det med kunnskapsskolen, så lastet han ned her i dag, at jeg satt under møter da, så det, at det er noen som har gått rundt, sagt du er frelst. Men du forstår ikke dette her med ånden. Du kjenner ikke Jesus slik som du burde ha gjort. Kjenner Jesus kaller på deg, men det er liksom en stolthet i hjertet ditt som hindrer deg for å komme fram for Jesus. Det er noe i ditt indre som hindrer deg for å komme til Jesus. Han kaller på hjertet ditt, men det er liksom... Du kommer ikke fram til, men nå er Jesus her, og han vil sette deg i fullstendig frihet. Og så er det noen her som har sikkert flere som har hatt kall til tjeneste. Kall til flere år. Du kommer ikke ut i det. På grunn av ulike årsaker så kommer du ikke ut i det. Jesus han vil fylle deg med kraft, kjærlighet og sindighetens ånd her i dag. Så kom frem så skal vi be for deg og dere. Her er en dame som søker i feil kilde når det gjelder det åndelige. Krefter som gir med den ene handen, og så tar det med den andre handen. Du har begynt å få problem. Gleden i livet ditt er borte. Bare kom fram, så skal Jesus løse deg. Og så er det en dame også, som ber mye for mannen sin. Mannen vil ut av forholdet. Du er fortvilet. Jesus hører bønnene dine. Og Jesus, akkurat som Jesus sier til deg, Jesus elsker deg uansett. Han elsker deg uansett. Jesus han vil sette alt i stand igjen. Han vil hjelpe deg og få alt på nytt igjen da. Kom frem så skal vi be for deg. Og så er det en pastor som ønsker å gå ut av tjenesten. Det ble ikke slik vekst i menigheten som du trodde det skulle bli når du gikk inn i tjenesten. Og grunnen til det, det er at du rett og slett vil ha ære selv. Men nå har du lært deg ydmykhetens vei. Jesus har justert deg ned slik at du kan være nå i den største tjeneste. Det er nå du er klar. Det er nå du ikke skal gi opp. Kom frem så skal vi be for deg.
Og så er det akkurat når jeg gikk fram her, så så jeg et bilde ta akkurat sånt hode som sto I hjertet. Akkurat så det hode, altså står I veien for det Gud har for deg. Det Gud lagt på hjertet ditt, så liksom intellektuelle, det bremser det hele. Jesus her I dag, og setter deg fri, og så bare setter deg fullstendig frihet. Jesus her helbreder alle sykdommer. Kom fram, og så skal vi be for dere. Amen. Nå vi I denne hellige atmosfæren. Han fyller igjen og igjen. Invitasjonen gått ut. Kom fram I Jesu navn. Her det veiledere som vil ta imot deg og be sammen med deg. I Jesu navn så søker vi Herren sammen dere. Amen. Der vi tilbake I studio, og vi sitter her I kveld, og Arild Aasen,
hyggelig at du med hele uka, altså. Og jeg må si, vi har jo hatt et fint møte her i kveld. Det har vært et veldig fint møte, David. Det jo alltid nydelig lovsang og mye fin musik, men vi har hatt en veldig fin forkynnelse med vår bibelskolelærer på Varna, Hanne Sørmo, om den hellige ånd. Den hellige ånd i det gamle testamentet, i det nye testamentet med Johannes døperen, med Jesus, disiplene. Og det har vært en fred og en hellig ånd til stedeværelse i møtet her, David. Absolutt, og det var jo litt av hovedpoenget også på slutten. Bli heller fylt av ånden, i stedet for andre ting. Og det er så herlig, vet du. Bli fylt av ånden. Amen. Det fikk jeg med meg her på slutten her nå. Men det har vært en hektisk dag. Ja, selv om det bare har vært første hele dagen, så er det allerede masse mennesker. Jeg hørte at det hadde vært borte 1400 mennesker på åpningsmøtet i går kveld. Så det har skjedd mye, og det er masse som skjer ute på feltet her allerede, David. Ja, jeg vet at vi har laget et lite klipp om det her også, så jeg tror vi skal bare sette til det, så de der hjemme får se hva som har skjedd på Østerbo i dag, blant annet. Når vi på Østerbo, så er det selvfølgelig møter som gjelder. Tre møter om dagen, minst. Pluss bønnemøte, ungdomsmøte, barnemøte, og alle planleggingsmøter som vi skal være med på. Og hvor sitter vi enda? Jo, vi kan sitte her. Eller vi kan sitte her. For her sitter han som sender ut Facebook-sendinga. Eller vi kan sitte her og følge med på møtet. Eller vi kan sitte her. Tenk om jeg kunne dratt ned den der. Da hadde det blitt helt stille her. Men det får jeg ikke lov til, så jeg skal la det være. Når vi på Østerbo må vi gjøre noe mer enn å bare gå på møter. Vi må finne ut hva som vi ellers kan finne på. Ute på området, det skal vi gjøre nå. Eller, vet du hva? Du kan faktisk være her. Her er vi ved bruktbutikken. Du vet at hvis du vil ha med deg noe hjem som er litt spennende, og som kanskje ikke finnes overalt, ja, hvorfor ikke ta seg en tur i bruktbutikken og se om man kan finne noe som er litt interessant? Du må fortelle meg, hvor mange er det som er innom her i løpet av dagen? Det er mange, mange hundre. Og hva er det de ser etter og spør etter? De spør etter alt og selger mye smykker, veldig mye klær og ting. Ja, så det er alt. Det er vel vanskelig for deg å gjøre noe annet enn å anbefale seg å ta seg en tur innom? Nei, jeg ønsker alle velkommen i denne butikken, for det går til en god sak. Og masse fine ting. Med andre ord, dette her er faktisk et sted du kan gå uten å kaste bort tida. Du gjør noe meningsfullt. Og til og med når du bruker penger, så går det til en god sak. Men hvor skal vi ellers kunne gå? Ja, hvorfor ikke ta seg en kopp kaffe og en vaffel? Vi må se der. Hallo dere! Yes! Ja, like måte! Så hvis du vil treffe folk, så går vi her. Hva er det du selger da? Jeg selger CD-er og senterbøker og den nye senterboka da. Aha. Og 10-kroner-kjeder, eller 7-kroner-kjeder, og så er det bøker her bortest da. Ja. Og hva går pengene til? Pengene går til en god sak, går til Evangelsenteret. Det er en god sak. Ja. Lykke til! Vi hadde jo egentlig tenkt å ha kaffe og vaffel, men hvis vi titter oss rundt, så er det mye mer. Se her. Her er det altså bøker, det er klær, det er forskjellige Israel-artikler, og flere andre ting. Så det er mer å se på. Men vi skulle ha kaffe og vaffel, så vi må ta den bort. Jeg har så lyst på vaffel og kaffe. Hva koster det? Vaffelen koster 25, og kaffen den koster 15. Jaha. Er det mange innom og handler? Ja. Her er det en jevn strøm, vet du, så her går du unna. Ja, så folk er glad i kaffe? Folk er veldig glad i kaffe. Ja, men har du noe annet da? Vi har sveler, vet du. Det er veldig populært. Akkurat. 30 kroner for en god svele. Og så har vi is. Ja. Jeg tar en kopp kaffe her, ja. Ja, flott. Litt. Ja, jeg må ha noe søtt på, ja, altså. Dette her forbinder jeg med fergeoverfarter. Men nå skal jeg sette meg ned, kopp kaffe og slappe av litt. Da legger jeg mikrofonen litt til side, og så blir det svele og kaffe. Sånn blir det. Ja, det var litt av det som hadde skjedd på Østerbo i dag, og egentlig litt sånn det pleier å være også, Arild. Ja, det har vært sånn i mange år. Ja,
vafler, bøker og brukt butikk og litt forskjellig. Ja, men jeg vet jo de aller minste, de gleder seg jo selvfølgelig aller mest til det teltet de har å forholde seg til. Og nemlig disse barnemøtene, og da kan vi invitere eller presentere de nye gjestene for i kveld, og det var... Det Glenn Jonny, og så det Anita Vågsnes som driver barnemøtene for andre år, David. Ja. Velkommen til studio. Tusen takk. Det dere som holder styr på ungene. Ja, hun holder mest styr på dem. Jeg forsøker å følge med. Og hvordan har det vært? Det var første dag i dag, var det ikke så? Første dag i dag. Så det var litt sånn nerver i starten. Men jeg synes vi klarte oss ganske bra, Glenn Jonny. Ja, veldig bra. Ja. Det var en fin start. Ja, det var en veldig fin start. Ja. Ja. Hvordan det da? Hva slags opplegg det man har der inne for barna? Vi starter med samling. Det vil si sang, andakt, fokus på Jesus. Guds ord legger en vekt på i forkynnelsen. Som vi har, og litt leker. Så vi starter med det, og så det aktiviteter og litt frilek etterpå det. Ja. Nettopp. Ja. Og det fortsetter sånn utover uka? Ja, det blir likt opplegg med nye andakter da, selvfølgelig. Ja. Men forholdsvis likt opplegg hele tiden. Ja. Ja. Så da det jo muligheter for andre å komme med barna sine her, rett og slett. Ja, absolutt. Det plass til flere. Mm. Ja, så det hjertelig velkommen. Og så har jo barnemøtene fått et fint løft videre da. Anita barnepastor. Glenn Jonny leder jo kontaktkaféen vår i Arendal. Nå spør jeg deg, Glenn Jonny, får barna noe ut av disse møtene, synes du, fra år til år? Husker de noe fra i fjor? Får vi noe ut av det, ja. Ja? Ja. Husker de noe? Ja, helt klart. Vi møtte barn fra, som hadde vært der i fjor. Og de kjente oss igjen, og vi kjente de igjen. Og Anita kjenner de med navn. Hun veldig god på det. Men noe av det som veldig sterkt, som du hører når de snakker om, det at foreldrene spør barna hvor har dere lyst til å feriere i år? Og så sier barna, vi vil på barnemøte på Østerbo, for der var det så gøy i fjor. Og da bare tenker jeg, Gud, tusen takk altså, at de får lov til å være med oss og spre evangeliet på en sånn måte at det fenger barna. At det skal ikke bare være gøy og sånne ting, men det som får tak i roen, i den hektiske hverdagen for barn som står opp ofte tidlig om morgenen gjennom hele dagen for å kjenne på det Guds fred i dag. Vi hadde litt lovsang på slutten i dag, og vi kjente at roen den virkelig var til stede. Så det fantastisk å oppleve. Ja, det det. Og så det vel noe med at barna, David, kanskje litt mer åpne enn det vi gamle begynner å bli. Ja, ja da, og man skal jo ta imot Guds rike som et barn for å virkelig få tak på det. Ja. Men sitter de og lytter, synes du? Ja. Du merker det når barn tar tak i budskapet og følger med? Når en står og forkynner Guds ord, så merker en jo med en gang om du har noen mottaker. Og ungene, det en takknemlig gjeng å forkynne til. Jeg tror de hungrige, og de ønsker å vite hva det som står i Bibelen. Yes. Så jeg prøver så nøyaktig som jeg kan å si det akkurat som det står. Og alt ut fra evangeliene. Ja. Det som Guds kraft til frelse. Jeg ser det gjennom og kjenner på noe som ikke jeg kan lage. Det må jo være Gud, tenker jeg. Så det har vært veldig fint i fjor, og jeg synes vi kjente på den samme på en måte, ånden i år, at det noe mer der. Det en fred og en ro som jeg liker. Ja. Ja. Var det det samme opplegget i fjor også, eller det ganske likt. Det ganske likt. Ja. Vi varierer jo litt, og det jo nye møter for hver dag. Det det jo. Det ny forkynnelse og sånn, men det viktig at et barn kjenner ting igjen. Det har de lyst til. Så det at de kjente tingene i forhold til aktiviteter igjen fra i fjor, det synes jeg var veldig, veldig gøy. Mm. Ja. Kjempebra. Veldig hyggelig å ha dere i studio. Jeg vet at vi skal få hilse på flere også, Arel. Ja. Tusen takk for at dere kom, sier vi bare der. Ja. Og så går vi over til litt musikk og litt toner. Og så kommer vi tilbake med neste gjest. Inte större namn är vi.
og slett tilbake i studio. Og da har vi fått en ny gjest. Vi må bare høre litt toner innimellom her, vet du, for det er så herlig med sånn rolig lovsang. Arild, vi sitter her med ny gjest, og vi kan jo, du kan jo introdusere. Det kan jeg gjøre. Astrid Helene Fagerheim, hjertelig velkommen. Takk, takk. Til daglig er Astrid Helene ved vår folkehøyskole på Sandvik, men hun nå ansvarlig sammen med noen som holder ungdomsmøter. Fortell litt da, fra det. Ja, vi har ungdomsmøter for ungdommene her på landstevnet. Så vi har møter hver dag klokka 2, der det er litt sånn lovsang og bønn og et lite ord for dagen, så har vi også aktiviteter. Og så har vi ungdomsmøter, vi starter i kveld med et ungdomsmøte klokka 8. Så ja, håper det dukker opp mange ungdommer i løpet av veka. Mm. Var det i kveld som var første kvelden? Ja, stemmer. Vi startet nå klokka 8 med et kick-off-møte, og det var bra oppmøte med en del ungdommer. Og vi har med oss et lovsangsteam fra Hamar, som leder oss i lovsang. Wow! Hvordan var det? Hvordan gikk det? Jo, det gikk veldig fint. Nå måtte jeg gå midt i da for å komme ned her, men det var god stemning, og vi har også en... vi skal ha en kafé etterpå da, der ungdommene kan få lov til å bli bedre kjent med hverandre. Og, ja. Mange ungdommer som er her, eller? Ja, jeg vil tippe i kveld så har vi kanskje sånn 20-30. Så ser jeg at det er en del andre også her, så vi håper at de finner turen til kirken etter hvert. Ja. Mm. Og det er vel sånn, Arild, at det fylles jo på utover uka. Ja. Det er jo en lang uke det her, søndag til søndag med masse møter, og gjerne 3 møter om dagen. Det er en lang uke. Ja. Det er mange møter. Jeg tror jeg regnet på det i fjor at vi var oppe i totalt med barnemøter, ungdomsmøter, bønnemøter, forstevne og alt på 50 møter eller noe sånt. Ja, amen. Men det er jo litt, vi må jo spørre deg litt, Astrid. Er ungdom åpne for Jesus? Altså, jeg har kommet litt lenger opp i året, så jeg må spørre dere som er unge. Ja, jeg tror det er veldig viktig at ungdommer finner ut at her er det en fin plass å være. Her kan de jo få lov til å... vi er kjent med Jesus for å oppleve et fellesskap, at det her er en god plass å være. Da tror jeg det er veldig viktig med disse ungdomsmøtene, sånn at de kan få oppleve at de er ikke alene. Det er flere ungdommer som også tror på Jesus. Er det spesielle ungdommer som kommer hit? Er det barn av de som gjerne har vært inne til rehabilitering, eller er det fra vanlige familier? Har du noe inntrykk av det? Jeg har inntrykk av at det er kanskje litt begge deler. Vi blander. Nå har vi jo startet i kveld, så blir det nok bedre kjent med dem i løpet av veka, men ja. Det er mange forskjellige. Det er jo litt moro nå, David. Vi har utviklet veldig... du har jo selv vært gjennom en tid i Evangeliesenteret. Ja. Det har jo vært en utvikling, hvor det begynner med nå mer og mer barnearbeid, og barnemøter, og så kommer ungdommen. Kjempebra! Viktig å lære den unge hvilken vei han skal gå, vet du. For da viker han ikke fra det når han blir gammel. Ja. Og det gjelder vel helt fra de små og oppover, og... ja, hjertene er åpne og mottagelige, og det merker jo du. Mm, absolutt. Men hvor lenge har du drivet med ungdomsarbeid? Nå er jeg ikke så gammel selv. Jeg er 21 år og har gått 2 år på Helgeland, og så skal jeg begynne å jobbe der til høsten. Men jeg brenner veldig for ungdom og synes det er viktig at de også får bli kjent med Jesus og finner ut at dette er noe viktig for livet sitt. Ja. Som dere sier, startet tidlig. Ja, for det er Helgeland, sier du, men det er det nye navnet. Mm. Er det sånn der? Ja, stemmer. På det gamle... ja, vi hadde Sandvik Folkehøyskole, som Evangeliesenteret har hatt. Og så har vi lagt om det litt, fordi det var jo rusbehandling der også før, rehabilitering. Men du kan jo si litt, Astrid Helene, om hvordan det er der nå. Skolen startet på nytt igjen for 3 år siden, så det er da 3 år vi driver nå. Riktig. Med ordinær folkehøyskoledrift. Så der har vi 5 forskjellige linjer, og neste år så blir vi 75 elever, så det er bra. Wow. Hvor mange sa du? 75. 75? Vi startet med 35 i fjor, så det er en stor økning i løpet av 3 år. Det var dobling, det. Ja. Så ligger jo skolen i Mosjøen i Nord-Norge. Jeg tror det er viktig med en folkehøyskole opp i nord. Så det er en viktig landsdel, og det er for kristne, så det er viktig å være til stede der oppe. Hva gjør man da? Eller altså, hvordan er det daglige livet der? Ja, vi har linjetimer, så er det litt forskjellig hva linjer du går på. Noen går disippelliv, som har da bibelundervisning. Noen går eksport- og friluftsliv, som er ute og opplever den fine naturen. Ellers så har vi har lyst til å være en veldig tydelig kristen folkehøyskole, så det er møter, det er bibelgrupper, det er bønn og lovsang. Mm. Så det er en fin plass der ungdommer kan få lov til å bli bedre kjent med seg selv, og hverandre å bli bedre kjent med Gud. Mm. Kjempebra. Ja, veldig bra.
Disse møtene som her I Evangeliesenteret har jo alltid hatt en litt spesiell preg. Det Jostein Kirkenes med litt musikk av sitt særpreg. Det noe dere trives med, eller må dere ha deres egne møter? ja, det fine møter her, men det gøy å ha ungdomsmøter som litt kanskje musikk som tilrettelagt for ungdommer, og ja, nok så de kjenner seg igjen I da. Og det det som så viktig med å begynne med ungdommen nå, ta vare på dem, få dem interessert, fordi at da kan man unngå farlige grøfter, sånn som vi skal snakke om I morgen. Vi må takke for I kveld også, men I morgen, Aril, så skal vi snakke om tema rusfrihet. Det skal bli spennende, David, og vi får fine gjester I studio, som vi skal bruke litt tid på å spørre om rusfrihet. Ja, og det det som man kan da hjelpe folk til å la være å havne opp I. Og nei, tusen takk for at du kom I studio. Veldig hyggelig. Ja. Og Aril, vi gleder oss til morgen. Det gjør vi. Kan vi si noe mer om morgendagen? Det blir flere møter her ute, og dere som bor I nærheten jo fortsatt hjertelig velkommen. Det mulig å komme ut her. Det spott fantastisk vær. Det masse grill mat. Møtet begynner klokka 11. Ja. Så det halv fire. Og så det halv åtte. Og så det halv åtte for de som I salen, men klokka åtte for dere som ser på TV Vision Norge. Så tusen takk TV Vision Norge seere og Vision Sverige seere. Vi takker fra Østerbo her I kveld. Ha det bra I Jesu navn.